Selv om publikum må vente når fotballen i Norge tar avspark i midten av juni, kan det likevel bli rikelig anledning til å dra til stadion. For bare et kort steinkast unna kan det bli mulig å få både fotballfølelsen, jubelrop og pølser. Nei, vi prøver å tenke ut forbi boksen. Vi sjekker nå om det er mulig å overføre fotball på storskjerm ved siden av stadion, som en drive-in løsning. Da er det jo tett på stadion. Guttene kan høre fløyting eventuelt med skåringer og alt dette her. Så det hadde jo vært en, altså du er jo tett på stadion for spillerne sin del, og det er en egen opplevelse å være med på enn å sitte hjemme og se på det. Vi er ikke kommet veldig langt, så i går spurte aviser om jeg hadde tenkt på det. Da sa jeg ja, og nå skal du se hvor jeg har tenkt på det. Og det er jo her på Flottmyrbanen, gamle Flottmyr, som er planen da. På samme lest som de hadde konsert 16. mai. Drive-in-fotballkampen er bare et av flere arrangement klubben ser på. Vi er i dialog med sponsorer til klubben, utelivsbransjen i Haugesund, om det er muligheter for å lage noen eventer for supportere og sesongkortholdere. At vi lager noen steder da, i samarbeid med de som støtter oss. Når fotballpublikummet igjen kan se fotball på stadion, er imidlertid uvisst. LOG er spent på hva effekt fotballfraværet vil ha på publikumsinteressen. Ja, det kan slå begge veier. Altså, jo lenger du er vekk fra stadion, jo lenger du ikke kommer inn og får se en kamp her, jo mer gira blir du på å komme deg på kamp. Det kan være ett scenario. Eller så finner du ut at sofaen og 50-tommeren i enden er helt ok. Så det er vanskelig å si hvordan det slår ut. Men for oss er det viktig å holde engasjementet oppe. Og vi har jo sesongkortholdere som har støttet oss over år. Og for oss er det viktig å gi noe tilbake til deg jo. At de føler at vi har ikke glemt dem, selv om ikke vi kan slippe dem inn på stadion. En ting er imidlertid sikkert. Selv om seriespillet nå starter opp, er situasjonen fremdeles alvorlig for FKH. Det brenner på dass, og vi må gjøre alt vi kan for å få inn penger til drift. Så vi ser på alle muligheter. Det, vi snur hver en stein for å få det til å vare lengst mulig. Vi har kjørt i gang sånn som Måkeveggen. Vi har kjørt i gang dette her showet som hadde den søndagen som ble vist på TV Haugaland. Som har gitt oss penger, som har gitt oss kronasje fra supporterne. Som vi setter umåtelig stor pris på. Og det er nødvendig. Hvis vi vil ha en toppklubb på Haugalandet videre, så er det viktig at vi støtter opp nå. Og stille opp på det som er av arrangementer og det som vi prøver å få til. For det, altså, spillerne er tilbake. Sportslig ser det bra ut i år. Men på administrasjonssiden så er vi jo fremdeles permittert hele gjengen.